Ja, i denne videoen her så skal jeg etter ønske fra en av elevene i IB 151 snakke litt om spørringer. Spørringer, det er i bunn og grunn en effektiv måte å plukke ut ønsket data på kryss og tvers av tabeller. Jeg tar utgangspunkt akkurat nå i et fakturaprogram, eller regnskapsprogram som har vært brukt i undervisningen nå nylig. For å vise litt hvordan det funker. Her har vi mange forskjellige tabeller. Vi har blant annet en tabell for å opprette faktura. En over kunder, hvis oversikt over den. Leverte produkt. Forskjellige typer moms. De faktiske produktene som du har leveret. Diverse utgifter som skulle føres i forbindelse med salg og trykking og transport og diverse. Og de kategoriene på de forskjellige utgiftstyperne. Da kan vi se her at det allerede er satt opp to spørringer. En er for fakturering, den andre er for regnskap. Hvis vi tar for oss den for fakturering først da, som vi har satt opp fra før, så kan vi se at her er det hentet ut data for når det skal faktureres, kundenavnet, hvilket produkt de skal faktureres for, antallet, om det faktisk er fakturert eller ikke, og i tillegg til adressa til kunden da. Hvis vi da går inn på Design View, så går det an til å se hvordan den er satt opp. Og da ser vi at i det tilfellet her, så er det hentet data fra to forskjellige tabeller. Det er hentet mye fra leveringertabellen, der de forskjellige bokleveringene ligger. Det er hentet inn, det vil hente inn i praksis alle feltene. Og så har den hentet ut adresser og e-poster fra kunder. Det kan gjøres fordi at de her har blitt relatert her. Det går også an å se spørringer i rent SQL-modus for å se selve spørringer som er gjort mot databasen i tekstformat. Da ser vi her. Det er i praksis en vanlig select-setning. Akkurat sånn som man ville brukt om man skulle hente ut fra en tabell ved bruk av VBA. Da henter den alt. Da ser du det spesifisert tabellen før tabellen er spesifisert, før feltnavnet. Da ser du at det meste er fra leveringer, unntak av de to feltene til slutt som var fra kunder. Da ser du at det hentes ut som fra leveringer, men det er satt opp et inner join med kunder. Sånn at kunde fra leveringer, det må stemme overens med kundenavn fra kundetabellen. Det må være det samme. Det er i praksis egentlig satt opp som et enkelt sånn relationship. Det vi også kan se da, at de relationships de kan settes opp spesifikt her direkte i spørringen. Hvis vi kan prøve å ta sletten. Skal vi ta og dra, vi kan dra derfra da, skal vi ta opprette nyen direkte her, ser du? Da har jeg satt opp en relasjon der. Så du må ikke nødvendigvis gjøre det via relasjonsmenyen. Det som også er litt spesielt når du setter opp relasjonen inne i spørringen her, det er at hvis vi lukker alle sammen, kan du lage det, så hvis vi lukker alle sammen her nå, og så går vi til relationships, så velger vi å trykke på all relationships, da vil vi ikke få dem opp her. For det er ikke satt opp, noe relationship mellom dem i databasen. Det er kun satt opp inni den spesifikke spørringen. Og da kommer det ikke opp her. Selvfølgelig, det er jo ingenting i veien for at du kunne relatert tabellene her. Men på vanlig måte må man bare ta opp tabellene nå. Det var vel leveringer, og så var det vel kunder. Nei, kanskje kunder. Hvis vi drar den. Så kan vi dra leveringene ditt, kundene ditt. Så kunne vi relatert det her. Helt vanlig måte. Da vil det uansett være relatert i alt av spørringer og tabeller og sånn, uten at du setter opp det selv. Begge deler er helt gyldige, kurante måter å gjøre det på. Tenk vi ikke lagre. Det var også satt opp en for å sette opp selve regnskapet. Hvis vi på samme måte går i designmodus på den, så kan vi se at her er det satt opp tilsvarende relasjoner direkte i
spørringer, sånn som vi gjort på den andre. Og det er også hentet ut faktisk fra tre forskjellige tabeller. Det er ikke data. På grunn av relasjonen her, så vil man da få opp kun den relevante dataen da, når man ser i datasheet mode her. Da får du opp korrekt skattetype i forhold til typen skattenummer, kan se her. 6995 var jo kontor. Det ser vi jo her, inne i utgiftstyper, så ser vi at skattenummeret 6995, det er skattetypen kontor. Det blir automatisk fylt inn, siden det er relatert. På samme måte hvis du ser her, så er det på grunn av den relasjonen som er satt opp direkte i spørringen, så er det også da brukt inner join her. Denne her er jo hentet ut med en vanlig select-string. Kan ta hen til en annen database her. Kan ta dataregisteret, for eksempel. Når du henter ut data via spørringer, så går det også an til å da bruke spesifikke kriterier. Hvis vi går inn på fagene her, så ser vi at her er det lagt inn litt diverse testfag. Veldig mange datalab da, med forskjellige fagkoder. Og da kan vi se at de har forskjellige studiepoeng og sånn nedover. Og da ser vi at på den her nå så hentes det ut alle som er på under 10 studiepoeng. De hentes ut i den spørringen her. Det var bare 4 fag totalt. Hvis vi går i designmodus da, så ser vi at grunnen til at det kan gjøres er at det rett og slett settes et kriterie her nede. Der har du et hvitt utvalg med forskjellige kriterier som kan settes. At det må være likt en string, større enn en verdi, det samme som et annet felt, og så videre. Det kan vi også se da hvis vi går i SQL-modus der. Så er det akkurat som man gjør når man skal hente ut noe spesifikt i VBA. Da sier man select, fagkode, altså feltet fagkode fra tabellen fag, fagnavn og fagstudiepoeng. From, fag, altså tabellen fag, where, fagstudiepoeng, er mindre enn 10. På samme måten her, så ser vi her har vi to ganske like spørringer. Der har vi en som henter ut alt av navn og karakterene de har fått. Alt er lagt inn da i eksamenstabellen. Så har du en annen en der, her er det vel ikke satt noen kriterier. Så har vi derimot en der navn og karakter må være A. Da er det plutselig bare 5 stykk. For da er det inne i designmodus her satt kriterier at det skal karakter må være lik A. Da er det kun det som kommer opp. Det er veldig mange måter man kan sette opp spørringer på. Man kan gå i designmodus direkte, ha en tom spørring. Kan man ta opp ønska tabeller. Så kan man dra inn det man ønsker. Her ser dere at relasjonene allerede satt opp, det er for at jeg har relatert dem direkte i databasen. I den databasen her. Og da hvis jeg drar inn for eksempel, siden dette er relatert nå da, så kan jeg dra inn fagkode fra fag. Eller jeg kan dra inn fagkode fra eksamen, kan vi gjøre. Og så kan vi dra inn navn fra fag. Og så kan vi dra inn karakter fra eksamen, men studnummeret da, og navnet til studenten fra student. Sånn. Hvis vi tar og lagrer den da, og bare lagrer som spørringen, vi går i datasheet view, da får vi opp alle nedover her. Oi. Da ble det noe tull, tydeligvis. Vi tar og se her nå. Ta vekk den, lagre. Der. Det var med en tabell som ikke skulle være der, så kom jeg da i SQL-spørringen. Derfor ble det tull. Så derfor er det viktig at hvis du lager designmodus, så må du kun for din egen del hente inn de tabellene du skal bruke da. Ellers kan det bli tull med sånne relasjoner, så data kommer dobbelt. Nå ser du at da kommer det kun opp her nå.
Og da ser du at fagkoder stemmer overens da. Fagkoder stemmer overens da med fagnavnet. Studenten sitt navn, det stemmer overens med studentnummeret. Så andre måter du kan sette det opp på, er rett og slett å bruke den hjelperen. Da finnes det forskjellige typer, men den du vanligvis vil bruke, det er den for en enkel spørring da. Da kan du stort sett ta med utgangspunkt i tabeller, men det er ingenting som hindrer deg å ta utgangspunkt i en eksisterende spørring for å lage enda mer spesifikk spørring. Da kan vi kanskje hente ut alle fagene da. Og så kan vi lage det. Da vil jeg trykke neste stort sett, og så kan du, vanligvis kan du åpne direkte da, for å få se informasjonen, slik. Da har vi en ferdig spørring der. Men hvis vi nå derimot går i design-modus, kan vi prøve oss på å forandre litt på fagkode her. Kan vi si at den må være like stjerne-inf-stjerne, for eksempel. Da ser du at det kommer opp like, blir fylt ut automatisk for det. Hvis vi lagrer den nå, så går vi til datasheet view. Da fikk vi kun opp de fagkodene som hadde inf i seg da. Alle de andre er nå borte. Da ser vi at i SQL-setninga for den spørringen her nå, så er det select fag, fagkode, fagnavn og fagstudiepoeng fra fag. Men fag, fagkode må være like. Og stjerne, det er på en måte et wildcard, så da kan, så lenge du setter ned som stjerne, så betyr det at da godkjenner du absolutt alle tegn som kommer før inf. Og det er stjerne etter, så da godkjenner du alt som kommer etter inf. Men den setningen, eller den stringen da, i fagkode må inneholde inf. Siden det er det vi har satt opp. På de samme måte, så mener jeg at det skal gå an til å sette opp at det skal være... Så setter vi en firkant sånn. Kan se da, jeg er ikke helt sikker på om det funker slik, men det kan vi prøve. Nei. Hvis jeg prøver sånn da. Ja. Firkant, eller hashtag som ungdommen liker å kalle det. Det kan brukes som substitutt for et tilfeldig tall. Så hvis du tar en firkant, så tilsvarer det at du har lov å ha ett tall. Hadde du brukt tre firkanter, så hadde du påkrevet at du ville ha tre tall. Så da ser du at da får du opp alle fagkodene som bestod av kun tallet. For eksempel 1, 2, 3, 4. Det ville funke fra 0 til 9 da, siden vi har brukt bare 1. Så hvis du for eksempel skulle hente ut et... Det kan vi nå forstå at jeg gjør. Vi kan lage enkelt spørring. Der vi kan se på student. Der ser vi at det var telefonen, ja. Og der så vi at hvis vi ser her, så ser vi at det er noe telefonnummer som er lengre enn 8 tegn. Så hvis vi lager enkel spørring da, da kan vi lage design. Så kan vi rett og slett ta den siste måten å teste på. Vi kan gå rett i SQL-modus. Da kan vi si select student telefon. Tror du det var telefon, eller var det telefonnummer? Telefon, ja. Student telefon from student. Where student telefon like da er du nødt å ha anførstegn rundt, for det er på en måte det anses som en string da, eller om det brukes noe som et sånt wildcard. Kan vi lage det forresten, og da forsvinner den bort, men det er bare å hoppe til noe annet tilbake. Vi skulle vel ha da 2, 4, 6, 8. Kan vi lage det da, så hvis vi da går i datasheet view, da får vi ut de telefonnummerne som hadde 8 siffer. Eller de oppføringene da. Jeg kunne også sagt for eksempel inni her, select studenttelefon, studentnavn. Da får vi opp navnet til den studenten, som har de forskjellige nummerne. Så det funket. Grunnen til at navnet kommer opp er at jeg setter samme navn ble lagt inn flere ganger da, når jeg satt og testet litt.
Så det er mange måter du kan sette opp en spørring på. Men i bunn og grunn, det det brukes til er rett og slett å hente ut spesifikk informasjon. I tabellene så har du all informasjon, skal alt ligge i lagret. Og hvis du bare skal jobbe med noe av informasjonen, for det er ofte du ikke trenger alt i tabellen, så benytter du deg spørring for å begrense mengden med informasjon. Etter hvert som du vil jobbe med større datasett og sånn, så kan du ha mange tusen, mange hundre tusen for seg selv, oppføringer i en tabell. Det er veldig dumt å hente ut alle dem hvis du kun egentlig trenger en liten brøkdel. For eksempel kun dem med telefonnummer som starter på 473. Kanskje hadde det vært 50 oppføringer. Da er det ikke vits å gå gjennom og hente ut dem flere hundre tusen andre. Mer enn det så er det vel egentlig så å si om spørringer. Om du har noen spørsmål så kan du legge igjen i kommentarfeltet eventuelt.